Så nå har vi vært prøvd å gjøre klar sesongen. Vi kom litt sent i gang pga. litt koronagreier. Jeg er ikke usikker på hva vi skal gjøre i år. Vi vet at vi skal kjøre i Tønsberg og Bergen. Det er det vi har. Så nå har vi skiftet alle tenningsdeler og sånne ting som er litt viktig som er på Øre Fritid og hentet. Og fått det på nye fordeler, lokk og kabler og plugger og det. Og så har vi skiftet alle oljer som har vært ravinololje som, ja, det er faktisk det beste. Så nå er vi på litt vasking og stelling og vært nede og frode på Nordsolution og fått gode produkter til å polere båten og ja, gjøre sånn at vi i hvert fall er klar til å prøve det. Skal vi ut og teste det. Så har vi bygget om litt med drev og litt bak, og det blir spennende, og vi satser på å få litt mer fart. Sånn at vi får mer løft på hekken. De trådene de som lager Notec, de påstår at du får en tomme høyere på hekken. Det høres lite ut, men hvis du ser på bildet når båten er nedi når vi kjører på fullt, så er det mye altså, hvis du får opp der. Og da får du hekken lenger opp, og da går båten lettere i vannet. De sier at de får en god del fart på det. Jeg prøver litt andre propeller også. Du sier hekken, men ja, for det er, nå båten går jo litt opp med baugen, men nå skal vi prøve å få båten til å gå beinere. Sant? For det at i den farten, altså over 100 knop, så får du veldig luft i den store tunnelen foran på båten. Så du har aldri noe problem med å få løft foran. Så nå er det å prøve å få hekken opp. Så det er det som er målet i år. Eller prøve da, se om det blir noe bedre. Nå må jeg bare spile her før dere begynner å tulle for mye der. Men nå må vi skulle mose et vei her, må ikke det da? Vi tar! Tønsberg og Bergen, blir det fullt opplegg med følgebåt? Og ja, vi skal, det er det som er målet vi skal ha. Bergen blir jo alltid fullt. Sant? Der er vi, hvis korona tillater det, så ikke han, men at det forsvinner litt, så blir vi over 100 stykker der. Og Tønsberg vet ikke vi helt enda hvor mange vi blir, men vi jobber nå med det.